veldig gledelig å stå her nå. Sånn som det nå framstår, så er dette her blitt en perle for byen. Det har blitt en samlingsplass, og det har blitt et utvendig uttrykk for innholdet i museet, som jeg tror Kirsten Flakstad hadde vært veldig stolt over å ha fått oppleve. Kjære alle venner av Kirsten Flakstad og Hamar by. Vi står nå faktisk på Hamars flotteste veranda. Den mest framskutte posisjonen og tomt i hele Hamar. Jeg tror ikke det finnes noen i Hamar som ikke vet hvor denne her Kirsten Flakstad-museet er etter i dag. Dette her er så stort, dere. Dette her er ikke bare en viktig dag for meg, dette er en viktig dag for oss. Dette er en viktig dag for hele Hamar, hele Norge og alle i verden som elsker Flakstad og kommer til å elske Flakstad. Da vil jeg gjerne få si at det er en stor ære, og jeg vil bruke ordet å få representere Egon og Mogens som har fått sin benk her. Så i dag skal jeg kort og enkelt åpne og innvie benken fra Ringsaker Operaen. Og der står det operaglede for sal og scene. Og hage. Vi håper at riktig mange kommer inn i denne hagen og setter seg på benken. Kanskje med en Kirsten Flakstad på øret. Og kan sitte på alle de fine blomstene her som er her nå og som etter hvert vil bli. Vi i Hamar Rotary Klubb er glad for at vi har fått lov til å bidra med en benk til prosjektet. Dette her er en stor glede å få lov til å ha en benk oppkalt etter Asbjørn Lunde. Som dere hører på navnet, så var han da norskættet, men født i New York i 1917. Tusen takk til deg. I Ringsakeroperaen hadde da som motto opera til glede. Så da sier vi bare operahagen. Her ved Kirsten Flakstad-museet, til glede for alle, åpnet. Jeg skulle gjerne ha nevnt alle sammen som gjennom alle år har ønsket og tatt de stegene som har ført til at vi er her i dag. Jeg skulle ønske at jeg kunne gjøre det. Jeg vil selvfølgelig nevne Ragnhild Nyhus som er her, Astrid Hagen, Kirsten Aaland og alle som har vært i Venneforeningen, Nils Bernhard Toppland, folk som kommer langt og elsker Flakstad og gir oss den støtten vi trenger, ikke bare med deres kunnskap og deres drivkraft, men med oppmuntring til at dette her skal skje. Og det har skjedd brikke på brikke, og det har vært mange år. Vi har solgt smykker til inntekt for hagen. Vi har hatt folk som har kommet innom, men bare litt ekstra i tilfelle det skulle knipe. Vi har hatt store donasjoner, fra utlandet. Navnet Flakstad, det er et viktig navn for oss, og det er et viktig navn der ute. Og det er noe til grunn til at for meg, at når dette er på plass nå, så vet vi her i Hamar at Flakstad er verdsatt. Folk som kommer ut fra det store utlandet skal se Flakstad-museet. De vet nå, i motsetning sånn som det var før, at Flakstad er verdsatt. Yeah.
en drøm for ikke bare de som har vært glad i Flakstad, men også de som er glad i Hammarby. Det her har vært et litt sånt forsovet hjørne av midt i sentrum, som burde vært veldig mye finere, så derfor er det en veldig stor glede for meg også. Gratulerer Hamar med den flotte grønne perlet. Jeg har stor glede å invitere til åpningen av Hage. Det er et flott samarbeidsprosjekt mellom Hamar kommune, Anno Museum, Kirsten Flakstad Venner. Kirsten Flakstad Venner vil være en viktig bidragsyter til å drifte videre i samarbeid med kommune og muligens Anno Museum. Jeg håper at de også vil være med. Vi kan ikke ha dagen i dag uten at vi får litt Wagner som kan drysse over disse plantene. Og da var jeg heldig nok til å ha en mann som er kapabel. Og vi spurte han, og han ville veldig gjerne komme og stille opp i dag. Og det vi valgte er kanskje ikke det letteste, men det var fra en opera som Flagstad elsket. Hun elsket å synge i Götterdämmerung. Og i den operaen så er det en arie som kalles Hagens vakt. Vi synes det passet veldig fint i dag, selv om da han heter Hagen, men likevel, denne arien heter Hagens vakt. Så nå ønsker jeg velkommen til min kjære ektemann, Odd Grundt og Markus Kvitz. Jeg synes at sånn, historisk sett, det blir kanskje ikke en anekdote, men det er jo viktig å få med det at Flagstad var veldig glad i sine egne hager. Det var en prioritet for henne. Nå bodde hun selvfølgelig i veldig, veldig flotte hus, veldig fornemme hus etter hvert. Og spesielt i huset i Kristiansand var det en nydelig hage, hvor det bare i hele vekstsesongen, det var masse blomster, magnolia, trær, og hver eneste dag gikk hun tur i den hagen. Med sin mann når han levde, og så senere alene. Vi har laget en digital vandring i Hamar sentrum, hvor du da bruker mobilen din. Og når du kommer til steder hvor Kirsten Flakstad i sin karriere var, eller hadde en relasjon til et sted, så har Bernt Ola og jeg gått inn og laget et manus, hvor vi forteller om hva dette stedet har betydd for Kirsten, og hva Hamar har betydd for henne. Og nå er jeg jo så heldig at jeg er ansatt som operasjef på Norsk Operaballett, og går på den måten også i fotsporene til Kirsten Flagstad, som jo var den første operasjefen.
Og det er med ærefrykt, vil jeg si. Jeg har opp til flere bilder av Kirsten Flagstad på kontoret mitt, som inspirerer meg hver dag. Så egentlig så vil jeg bare si tusen takk for at dere ville ha meg her, at det for lov å plante et tre. Jeg tror første gangen jeg har en sånn liten sånn plantet av Randi Stene, det har jeg ikke. Det blir første. Kanskje ikke siste, vi får se.